et tøffetak med kamp og harde slag. Jeg opplever det meste og har masse med romantikk. Nå skal jeg se deg hvordan det var i dag. Jeg kom hjem fra jobben nesten før jeg fikk tøflene på. Så startet en film på TV 2 om Yankees som et sted i verden var så jævla ro. De drept barn og kvinner som hadde gått til ro. Og en soldat stod og lo, helt overstengt med blod. Hey, jeg skulle ha vært med på det. Hey, jeg skulle ha vært med på det. Jeg tror jeg ville ha vært litt forbanna. Sagt noe høylig om det de gjorde. Så jeg Dagsrevy, og da kjem jo som vi vet ny krig og nød og stor elendighet. Jeg ble nesten som fortvilet over alt som ikke har det greit. All stakkaren har søkt ikke av dem fleis. Jeg kom en film om narkoran på en gammel mann som ble skamslått og lemlestet av en gjeng. Den banken opp og bettet til et tre før den forsvant. Og der ble mann liggen ganske lenge. Med skada i fleng, kun for en neva peng. Vanskeligheten er så alt for stor. Men jeg tenker litt grann på det, og jeg aser opp meg litt. For jeg synes at det går så alt for vidt. Det går en film om ensomhet som vises nå i natt. Om en som tar sitt liv og er helt forlatt. Mens folkene rundt den styrer på en TV helt i strem. For jeg vet ikke helt hvor virkeligheten er. Skjønner ikke hvordan at sånn kan skje. Hei, jeg skulle ha vært med på det. Hei, jeg skulle ha vært med på det. Jeg tror jeg ville ha vært litt forbanna og sagt noe pølig om det de gjorde. Jeg tror jeg ville ha vært litt forbanna. Skal det gjøre sånn? Skal det gjøre mot noen? Jeg skulle ha vært med på det. Hei, jeg skulle ha vært med på det. Jeg tror jeg ville ha vært litt forbanna. Sagt noe pølig ord om det de gjorde. Jeg tror jeg ville ha vært litt forbanna. Nå skal det gjøre sånn. Skal det gjøre noe?